partner, Ole? Nei, jeg er Bjørn André. Vi var konkurrerende med Latvia forrige helg. Ja, stemmer. Ja, både jeg og han da, fikk oss en skikkelig smell i ryggen. Vi har hatt et problem med å ta med oss strømpene selv i morgen i noen dager nå. Og så tillegg så dro jeg på meg en sånn skikkelig strekk. Ja, det ja. Ja, fy faen. Da er det ikke noen løfting i dag. Nei, jeg ser det. Ja, det var litt kjedelig, for da begynner det å bli veldig god form, og så har jeg liksom ikke fått trent på denne uka her, da. Hvordan gikk det i Latvia, da? Nei, vi hadde lavkonkurranse, så vi var jeg og Solang var på lag, da. Og så var det, det var seks lag, og så ble vi nummer fire, da, så var det ett poeng med tredje. Og vi surret litt heller i noen øvelser, da, så vi skulle hatt den tredjeplassen, da. Okay. Det var egentlig vår egen skyld at det ikke ble nummer tre, da. Så vi var ordentlig fornøyde, for det var noen øvelser der som liksom ikke var helt våres spesialitet, for å si det sånn. Ja, riktig. Så vi gjorde det litt bra, og så litt dårlig, som ikke er så god på, da. Men det var veldig moro, da. Jeg hadde hatt løst å være med på en lagkonkurranse, så det var fint å få en invitasjon. Så det var kult. Og så ligger du an i tid igjen med Sam nå, da? Nei, i år så skal jeg faktisk ikke være med. Du skal ikke være med? Nei, ikke nå. Da vinner jeg tre år bra, så nå skal jeg på ferie. Så da kommer jeg hjem seks dager som kommer til. Så planen var ikke da. Jeg kunne ikke trent bra nok til at jeg kunne stille da. Skal jeg stille der, så må jeg bare vite at jeg har gjort alt 100% for å være på best mulig form da. Før du skal vinne der, så nytter jeg ikke å komme meg en 80%. Der må jeg være 100% alt helt riktig. Da har jeg muligheter. Så jeg gikk bra med den ikke har trent bra nok. Hvem tror du tar det da? Nei, jeg holder en, altså Espen Aune er veldig giret om dagen da. Det så sånn ut i sted på medlem. Ja, nei, han prater ikke om han. Bjørn André fikk seg en trøkk på ryggen av nå, så han er vel stor slag nett ut her og dømme.